Ok, jeg tenkte vi skulle gjøre en liten forenkling. La oss si at vi har lager en lett knapp tekst da. Er det ikke last opp bildet? Sånn. Så kan jeg da skrive her. Jeg erstatter denne her med knapp tekst. Sånn. Så da ser det akkurat likt ut da. Men så tenker jeg at når du har valgt å laste opp et bilde, så kan jeg naturligvis endre det bildet. Så derfor tenkte jeg skulle endre tekstene. Ikke sikkert dette ble sånn kjempebrukervennlig, men jeg tenkte da ser dere en teknikk da, som vi kan bruke. Den ser gjerne sånn ut. Tolvar. Knapptekst, og så er den dynamisk da. Den sier at egentlig hvis URL, hvis du har en URL, så skal teksten bli last opp et annet bilde. Sånn. Ellers blir den last opp bildet. Så dette er en slags if URL. Hvis URL er satt, så får du last opp et annet bilde. Så når du, det betyr at du allerede har valgt et bilde. Så dette må vi se på en if-test som er ganske grei å gjøre på den måten her. Jeg kunne sikkert lagt en if-test her også, men ja, dette her virker veldig greit, synes jeg. Så liksom det som skjer nå er at den da du velger først et bilde, og fortsatt har vi ikke fått en URL, for vi har ikke lastet opp det bildet, men så får vi en URL, og da kommer det lastet opp et annet bilde. Da må man gå her og velge på nytt, altså det var ikke sikkert det var sånn kjempeelegant. Går jeg dit, og så sier jeg last opp et annet bilde. Sånn. Så det, der kom den da. Ok, så da har vi altså gjort det. Jeg tenker at når du har lastet opp bildet, så skal det bli mulig da å skrive liksom artiklen. Hvis man ser for det, så er dette et slags sånn system for å lage forsiden til noe, eller blogg, eller hva så er den. Så er vi da på en måte litt i gang da. Det kan kanskje være lurt å, jeg har satt litt CSS her, image 100%, eller man skal kjøre den ned til 20%, jeg synes ikke de tar så mye plass i bildene, så at det blir litt svært, i hvert fall noen av dem da. Så det blir en slags thumbnail bare da. Og så kommer det da et skjema på en måte her, hvor man kan skrive inn. Da tror jeg bare gjør det så enkelt at vi tar bare overskriften, altså sånn som vi ser avisene på forsiden, at dette blir bare en sånn forside greie da. Men det kan vise at den kommer opp før vi har valgt bildet, altså vi vil jo ikke at vi skal kunne lage en artikkel og glemme å laste opp bildet, så derfor tenkte jeg at vi ganske enkelt kan, vi burde sikkert gjort dette med komponenter og sånn, men i hvert fall her sjekker vi om vi har en URL, så kanskje det er da greit å komme med et skjema her da. Så form on submit den prevent default, så vi slipper å skrive det, er lik lagre artikkel da. Det er som en artikkel. Da blir det jo bare til forsiden liksom, altså, men vi kunne fint sett for oss at vi skrev liksom også liksom teksten til artiklen og alt mulig, men vi må starte et sted. Sånn, så da har jeg lyst til å ha et input-felt. Input type er det ikke, jeg trenger ikke å ha type eller tekst heller, men jeg må ha bind value er lik, og da kaller jeg bare overskrift. Sånn. Required synes jeg den skal få lov til å være. Og ja, kanskje det skulle være også placeholder da. Placeholder, kjøleskap. Er lik overskrift. Sånn.
Og så har jeg en knapp bare. Den trenger å være submit, men kanskje må det. Sannelig ikke sikker. Lagre artikkel. Sånn. Ikke sant? Og den siste... Hva sa den nå? Nå fikk jeg noe skikkelig feil. Kanskje bare at jeg ikke har lagt... Snart til clear. Jeg trodde ikke den skulle... ødeleggen, men kanskje det er det. Ok, så jeg skal ha inn en overskrift, så jeg skriver en rett overskrift. Her det gikk tomme da, i utgangspunktet. Og så må jeg ha artiklen. Nei, jeg må ha lagre artikkelfunksjonen, så const lagre artikkel. Her lik. Nå roter jeg. Sånn blir det vel. Ja, jeg melder noe med. Jeg synes det ser bedre ut. Ok. Nå håper jeg den vil være snill med meg. Ja, nå er den i gang igjen. Ser vi. Så det skal skje nå at det dukker opp... et skjema da. Det er litt liten den der da. Ja, det kan vi fikse. Kan vi fikse da. Ja, kanskje vi skulle bare gjort kjørt den der formen også som en sånn, som en sånn grid da. Form display grid. Og bare sette på en gap på den siden. Gap en rem. Hvis jeg ikke setter den her, just for content start, så vil den, tror jeg den bare strekke seg i hele bredden, sånn at da blir skjemaet vårt fyller hele bredden som jeg har satt maksbredde på main. Ja, sånn så blir det sånn. Ok, så da skal vi kunne skrive artiklen og så lage den. Nå er vi nesten ferdig med å lage hele desken til avisa vår, så ok, lagre artikler, og vi har mappet den verdien opp til overskrift. Vi har også bildet som da heter på magisk vis file, så det er de to tingene vi egentlig bare skal legge inn i databasen vår da. Så ok, da sier jeg konst artikler for eksempel er lik db sin ref av artikler. Nei, tilbake i Firestore. Hør poenget at bildet blir bare lagret til en sånn liksom bildebeholder, mens det vi skal lage nå er jo, det er jo knyttet på en måte at i databasen vår så har vi en overskrift, og så må vi si hvilket, hvor er URL-en til det bildet, sånn at man slipper å sitte og lage ting med å klippe ut URL-er fra forskjellige steder. Da kan vi i stedet bare la folk laste opp bildet, og så har vi fått tak i URL-en her. Så da er vi på en måte i gang da. Så nå er det bare å stappe de artiklene inn i, og bildet inn i den databasen. Så, ok, da blir det bare artikler sin add. Det skal bare være det. Det virket så lite på en måte. Så jeg setter inn overskrift da, og file. Ja. Kanskje jeg skulle tatt en sånn async på den, bare for moro skyld. Og så kanskje skrive... publisert er lik sånn, og så når den er ferdig så bare setter jeg console.log publisert sin
fra ID-en til den artikeln. Artikeln. Är publicerat med ID som det må bli väldigt fint. Da må vi bare sørge for at vi tar en await, så vi klikker. Så vi venter på at artiklen blir lagt til. Så at det for vanskelig. Jeg gjorde koden litt mer vrien her, ser vi. Men jeg tror det skal funke da, forhåpentligvis. Ok, da åpner vi. Ups, nå det noe galt her. Ja, ok. Det virket så... Det collection. Selvfølgelig. Det collection. Det løser saken. Det ikke docs. Det collection jeg refererer til. Inni der så det docs. Så det det vi skal bruke når vi skal liksom, vise frem til slutt. Ta fine huset. Laster opp det bildet. Skriver jeg bråk i palass i huset. Vi ser. Shit, altså. Custom file object. Åja. Jeg har gjort feil. Det ikke feil jeg skal... Det URL-en jeg skal lagre. Det går ikke an å lagre seg et bilde i denne databasen. Det var skikkelig tabbe. Så... Der. Det ikke feil. Det URL-en, selvfølgelig, som jeg skal laste opp. Sånn. Da tror jeg vi i gang. Jeg velger det bildet, laster opp, skriver husbråk fra rikmann. Lager artiklen, så burde jeg selvfølgelig gjort noe litt mer sånn flashy her som viser at det har virket. Men her ser vi at artiklen publisert med ID. Så det der da. Så dette glimrende. Ok, så hva skjer? Her har vi bilden, her ligger bildene våre. I databasen har vi nå fått inn artikler, var det jeg kalte den collection, ser vi. Artikler. Og her har jeg da husbråk for rikmann, og så har jeg URL-ene. Jeg tror kanskje jeg ville hatt på, slengt på en timestamp også, sånn som vi så da vi lagde bilregistret, sånn at vi vet når denne artiklen skrevet, at det veldig vanlig å trekke frem. Og selvfølgelig også en god del annet, hvis man skulle laget litt mer sånn, hva vet du for noe, content management system. Men vi på god vei, så dette glimrende.